sammen, og velkommen tilbake til en ny vlog! Yay! I dag så er det lørdag 14. april, og det betyr juksnitten! Og jeg er i Oslo, og det har jeg vært hele denne uka, for jeg har vært på klassetur. Therese er her også, men hun er akkurat nå og fikser neglene sine. Therese gjorde håret mitt i dag, liksom sånn. Sånn her liksom. Og så har jeg Markus ennå, han er jo faktisk sammen med frisøren i går og gjorde dette, og det var ikke planlagt. Nå står jeg bare her på badet for hallo. Det er det sykeste lyset her inne. I just love it. Men jeg kan jo egentlig ha en liten rundtår for dere. Kjapp liten rotor. Jeg vet ikke hva det er ekstremt rotet det her, men jeg gidder ikke rotor. Eller, jeg har lyst til å rote liksom, men jeg har ikke plass engang i kofferten, så det suger jo litt. Så akkurat nå, så holder jeg egentlig på å vente på at Erik Sæter fra Paradise Hotel skal sende meg et film. Men jeg holder på å redigere videoen, den første YouTube-videoen hans, for han kjente ingenting av iMovie. Og jeg møtte på han to dager siden, eller noe sånt, bare helt random med Karl Johan. Så begynte vi bare å snakke litt og sånt, og så sa jeg at jeg var jo YouTuber og sånn, og at han sa at han hadde lyst til å begynne et eller annet sånn. Og så spurte han om jeg kunne lære han litt med iMovie og sånn, for han skjønte ingenting av det. Men så etter hvert så spurte han bare om jeg kunne redigere videoen heller, så jeg bare, I will. Så nå har jeg fått redigert den. Og så kommer Markus, så skal vi filme, og så kommer Therese tilbake, og da kommer jeg til Synnøv. Så skal vi gjøre oss klar og sånt her, og så stikker vi til NRK for å hente armbåndene til gullsnitten, som jeg kom inn til. Og jeg gleder meg veldig til kveld, så jeg håper dere i hvert fall har lyst til å filme meg på det. Og da er det bare å følge med videre. Yo guys! Nå har Markus og Therese kommet. Hallo! Og vi har vært på McDonalds og spist litt nå, så nå sitter Therese der og sminker seg, så har vi dialekt. Kurs med Markus! Ja, de lærer meg Haugesund og... Hvor er det fra igjen? De sånn langt ut i skauen. Ja, nei, så, det er ingen som tror at noe kommer ut. Det er bare Henning som lærte. Sokkendal. Jo, Sokkendal! Ja, ja. Siden det høres ut som Sogndal. Ja, men det er ikke det, det er jo... Men ja, altså det er på med. Nå skal jeg sminke meg og sånt, og så... Jeg har ikke klart til gullsnutten. Ok, folkens, da er jeg med. Snart klart å gå til gullsnutten. Og når vi møter Synne, så står Bagger der og sminker seg. Ser hun nesten ikke, blir ikke fokus. Men ja, så nå skal vi gå til gullsnutten, eller gå og hente armbåndene først. Og så trådløper og møter noen med dere. Så ja, vi snakkes nå, vi går bort der. Du svarte noen spørsmål og sånne ting? Altså, jeg hadde veldig, veldig dårlig tid i dag, men siden jeg og Helene kjøpt... Nå har vi kommet dere til Majorstua, og er på vei opp til NRK, og skal hente armbåndene noe, sånn at vi kommer inn på gullsnitten, og nå skal alle blokke. Og det var det, ja. Altså, det er en time til det begynner. Men ok, så nå skal vi opp til NRK som er rett bak her og hente billett, eller sånn armbånd, så vi kommer ikke inn på gullsnitten. Og det er en time til selve tingene begynner, og det er kjempe mange folk her allerede der borte. Ok, så tusen takk til Emil, på grunn av mitt kamera strekker. Så nå må jeg... Nei, hvor er det hent? Nå har jeg fått lånet Emil sitt kamera, og jeg elsker det. Jeg holder på å dø nå, for liksom... Det er helt klikket. Han gikk ned til Ole. Hvem? Han gikk ned til Ole. Det er mistet med Markus, ja. Gå inn! Vær så snill, jeg viser ikke. Og det var drittungt, men nå blir jeg bare sterk og... Og det var veldig lyst. Jeg beklager veldig hvis fokusen er alltid dårlig. Jeg har aldri brukt det her kamera. Nei, altså, jeg frister det. Hallo, jeg skjønner ingenting av det her kamera. Ja. Hei. Nå er jeg, Rikke, Synne og Therese. Nei, jeg har ikke det. På The Golden Snoot. You can see up there. The Golden Snoot, det er det jeg kaller det. Og vi skal kose oss. Yeah. Yeah. We'll be right back.
det, Therese, nå er jeg for dum til å ta på seg drittøy helt til sko, og ikke klarer å gå. Jeg trenger røde kort! Hallo! Er dette til YouTube-kanalen? Ja. Da hilser jeg til alle subscriberne og abonnentene til Rikke. Ja. Så håper dere følger henne, og så kanskje jeg begynner med YouTube også. Gjør det. Heldigvis sånne fløppige greier som er fløppige. Ja. Det er jo det spleine. Nå står bare alle der, så nå venter vi bare på deg, så skal vi komme oss videre. Hello, folker. Så, ja, dere ser, så jeg har kommet hjem igjen nå, og jeg må fortsatt blokke på mobilen, for kameraet mitt er dødt, eller objektivet er... Dette er totalt klikket, men oi. Og jeg har ikke råd til nytt kamera akkurat nå, så jeg vet dessverre ikke hvor tid det kommer til å komme ut en ny video. Det suger så veldig. Ok, jeg kan forklare egentlig litt hvordan jeg sitter på Gullsnutten. For det som var, kamera funket helt fint sånn hele dagen. Frem til vi kom frem til NRK, så skulle vi bare inn og hente billetterne og armbåndene. Og så skulle jeg skulle bare vlogge litt et eller annet, og si at man hadde kommet frem og sånt, eller et eller annet, jeg husker ikke helt. Og så da bare plutselig begynte det å klikke, men også møtte vi på Emil, eller Emma, som sikkert var det flere dere kjenner han igjen som. Og han prøvde jo å se litt på det, og prøvde å fikse det, men det var ikke til å redde. Men så sa han, eller han har jo jobbet på NRK litt og sånn, så han hadde et eller annet. Et kamera likende, eller hva det var for noe, så han gikk og hentet, så jeg fikk låne, men jeg skjønte jo egentlig ikke så mye av det, i hvert fall i starten av når jeg fikk låne det, vet du, så var det helt ekstremt kvitt, for jeg skjønte ikke det der med lysstyrken og fokus og alt sånt der, men så jeg måtte prøve å finne Emil igjen, så, han kunne vise meg, for jeg bare, ja, jeg skjønner sikkert noe av det, for jeg har jo liksom holdt på med Andrine sitt kamera og sånt, men det var jo ikke likt i det hele tatt. Men ja, så jeg fikk jo låne det litt, men rett når vi gikk inn på rød løper, så skulle jeg bare si at nå hadde vi kommet inn, liksom, og sånt, men minnet er fullt, stod det jo. Jeg bare, er det mulig? For det var sikkert så god kvalitet at jeg hadde bare slukt opp minnebrikko og sånn, så ja. Så da endte det jo med at jeg måtte bare gi tilbake kameraet hans, og jeg måtte flakke med mobilen min, så det søg jo ekstremt mye, for det er jo... Det var veldig vanskelig å
liksom vlogger bra der inne, eller liksom filmer bra der inne og sånt, men så det ble jo veldig lite vlogging, og når vi kom til etter festen her, så var det, ja, det var ikke så gøy å gå rundt og filme med mobil, liksom. Ja, så Gullsnutten var veldig bra, jeg stod og koste meg, og det var veldig bra show i år, og det var gøy at vi fikk lov å være med inn og se på, så that's nice. Så ja, jeg kom med trygt hjem dagen etterpå, og nå sitter jeg her rundt kamera for ikke vlogge eller filmer noe. Men ja, så jeg oppdaterer dere mer på Snap og Instagram og sånn, så bare følg med det. Så får dere se etter hvert når jeg kommer tilbake. Jeg må nok få tag i et kamera til sommer eller noe sånt hvis det skal være et langt gøy. Så vi får bare krysse fingrene for at jeg får sommerjobb og at jeg kan få tjene litt penger til et nytt kamera da. Så jeg håper i hvert fall dere likte denne Gullsnutten-vloggen som var. Ok, jeg skal gi en tommel opp og abonner hvis du ikke gjort det nå, så snakkes med. Sikkert snart. Ja, her er det.